skille oss, og det som er noe av det som kan gjøre at vi mister noen. Det andre, det er noe som er så viktig, og som vi kanskje ikke snakker så mye om, men det er også modenhet. Det forventes jo at jo eldre du blir, jo klokere blir du, og jo mer moden blir du. Jo lenger du lever med Jesus og lar han påvirke deg, jo mer ligner vi på ham. Og samtidig så tenker jeg kanskje at det er noe av det vi savner hos, hva skal vi si, den oppvoksende generasjon, og gjerne opp i alder. Hvor det blir av modenheten blant foreldrene. Jeg sa det i sted i forhold til det å komme til kirke kun utifra seg selv, uten tanke på hvem man kan være for den neste generasjonen, de som kommer etter. Er det en ting jeg har erfart som mor, så er det jo det å miste seg selv. Miste egen tida, miste kontroll på hva jeg skal bruke lørdags morgen på, der jeg før sov. Er vi nå oppe klokken 6, så ser jeg gjerne på et sånt barne-tv-program. Det er noe med at jeg står ikke i sentrum med mitt eget liv lenger. Og kanskje er det da litt rart at når man har vært gjennom den mest uselviske livsfasen som det å ha barn er, at man går tilbake til, åh, så deilig, og endelig setter meg selv i sentrum igjen. Og Paulus sier det, han vi forkynner og rettleder og underviser alle mennesker i den fulle visdom for å føre hvert menneske fram til modenhet i Kristus. Jeg tror og jeg håper og jeg ønsker at vi som menighetsledere og som forkynnere har samme mål som Paulus. Dette skal føre fram til modenhet. Og samtidig så ser jeg ikke det som bare den eneste og tydeligste frukten av et livslangt engasjement i menighet. Og jeg kan kanskje bli overrasket når jeg da for eksempel hører om disse som må ha egne sjelesørgere for lovsangerne sine, fordi de får så harde tilbakemeldinger og tøffe tak fra de voksne i menighet. Da lurer jeg på hvor er foreldrehjertet, men hvor er også modenheten i det du formidler de som kommer etter deg? Har da Jesus fått lov til å ta bolig i deg? Eller er Jesus også blitt en av mange ingredienser i livet? Og som jeg sa, så tror jeg det vi ser av materiell velstand, det vi ser at vi har det så godt, vi har alt, men det er også alt vi har, det er også en felle og en av utfordringene på å bokse med Jesus og gi seg til det han har for oss. Jesus har lignelsen om såmannen som er ute og sår. Og jeg har lyst til å ta det siste jordsmålet, det som falt blant tornebusker. Det er de som nok hører ordet, men som på veien gjennom livet kveles av bekymringer, rikdom og nytelser. Så det ikke bare fullgod frukt. Ingen av oss er interessert i bekymringer. Det kan vi liksom skjønne at det må ikke være en del av mitt jordsmål hvis troen skal vokse. Men er vi like kritiske til rikdom og nytelse? Er jeg like skeptisk til å ha mye rikdom og nytelse i livet mitt? Og der synes jeg det er fascinerende. Jeg skribent i blant annet i Korsets Seier, også i Dagen, Kristenavisen. Og det er påfallende at hvis jeg har skrevet noe som pirker litt borti dette, jeg kom i fare for meget bevisst, og sette et spørsmålstegn ved om vår tids hellige ku, eller siste tabu i den voksne kristne menighet, var materialisme. Og jeg blant annet var heldig eller uheldig nok til å nevne alle Teslaene på parkeringsplassene våre. Om at det kanskje skulle være litt krevende å komme med en gammel Fiat da, og parkere med masse Teslaer og tenke, ja, kom jeg. Og du skulle sett tilbakemeldingene og tynen jeg fikk, mye kritikk, på å våge kritisere Tesla-eier. Og det var en som hadde et langt innlegg om hvor miljøvennlig denne bilen var, og hvor mye penger han egentlig sparte for Der hvor skatten din er, vil også hjertet ditt være. Og jeg skrev ikke det, men jeg tenker, hvis det liksom er så provoserende, hvis det rører seg så mye i deg når det gjelder tingene dine, så kan det jo hende at du burde slippe tak i noen av tingene dine. Men det er nesten å banne i kjerka og adressere vårt store forbruk, også i kristne sammenhenger. Men vi setter en standard, og vi er et forbilde. Og de unge sier
foreldrene sine, og de gjerne vil ha det foreldrene har. Det grunnen til denne harde jobbingen for å få utdannelse og jobb, for å tjene penger til å holde en høy levestandard. Og det få som går motstrøms på det, og som kan si noe fra eget liv på at du hadde holdt på å kvele frukten i livet mitt. At jeg ble for opptatt av det materielle. Og av rikdommen. Og nytelsen. Men jeg synes advarer mot det. Og så kan det være, og jeg har ingen hverken rett til, eller mandat til å dømme andre. Det sier Jesus veldig tydelig. Døm ikke for at det ikke skal bli dømt. Men jeg synes det fascinerende når man pirker bort i noe som blir så minefelt, for da tenker jeg at det kanskje noe der som Jesus har lyst til å hjelpe oss til å bli fri fra. Så noe av modenheten som jeg savner i den foreldregenerasjonen som frisk og rask og sterk, som har alle forutsetninger for nå å liksom trå til, den tenker jeg at mangler også på grunn av det jeg kunne ønske var større modenhet. Og så er det arv. Vet du hvordan nordmann etterlater seg stadig mindre i arv til neste generasjon? Det er flere årsaker til det, mener forskerne. Det første er jo at bo- og levekostnadene er høye, og at de også faktisk kan øke i det man går fra enebolig til leilighet. Noen opplever til og med å få mindre for eneboligen sin enn det de ga for leiligheten når man tar opp lån i høy alder. Andre sier rett ut at mange i den eldre, og kanskje de ferske pensjonistene da, som særlig er søkelys i mye av forskninga, at nå er det mange som sier nei, pengene de har lyst til å bruke på meg. Og så ser du at barna egentlig har en ganske god økonomi. De ser ikke et prekært behov for å lagre opp noe de en dag skal gi videre, som spiller en særlig stor forskjell i unges liv. Så mye av arven som før ble gitt videre, bruker man heller nå på seg selv. Det har man full råderett til selv. Samtidig så er det noe med at vi etterlater oss alltid noe i arv. Om det ikke er kaffeserviset du fikk til bryllupet eller hytte på fjellet, så etterlater vi oss noe. Ordspråkene sier at den gode etterlater arv til barnebarna. Noe etterlater vi oss uansett. Og en jeg hørte tale i fjor av en amerikansk pastor sa det sånn. Din tjeneste er det du skaper med hendene dine. Din arv er det dine barn skaper. Så det du etterlater deg, det er det du har investert i at dine barn og at dine barnebarn skal få lov til å gjøre med sine hender. Hva gjør jeg for å utruste neste generasjon? Hva gjør jeg som gjør at jeg er enda sterkere utrustet til det som møter de? Og da tenker jeg at noe av den beste arven vi kan gi, noe av det beste vi kan etterlate oss, det er jo vår erfaring og vår livsvisdom. Jeg har sittet i mange bryllup. Jeg tror jeg har vært i litt over 30 bryllup. Og jeg har veldig ofte hørt dette skje. Brudens eller brudgommens foreldre sier, ja kjære Hans og Kari, nå har mor og jeg vært gift i snart 30 år. Haha. Men vi skal ikke begi oss ut på å gi dere noen råd. Vi vil bare ønske lykke til på ferden. Og så er det også sånn. Har du vært gift i 30 år? Det begynner jo å bli en bragd i vår tid. Og så har du ikke tenkt å gi noen råd? Og så har jeg skjønt at mange i den generasjonen som sier dette, har vokst opp med øra tuta fulle av råd. Og de hadde meget behjelpelige tanter, onkler, besteforeldre og foreldre, så han sa mange gode råd. I alt fra klesstil til studie og yrkesvalg, ekteskap, barneoppdragelse, husvask. Og så de opplevde det så beklemmende og så bindende. Så det de gjør er utifra sin godhet, så har ikke de lyst til å bli tante Olga. Utfordringen er at det sitter en Hans og Kari med en sånn skilsmissestatistikk i bakhodet, som er veldig høy. Og som tenker, i vårt samfunn hvor alt går fort og ting ikke varer så lenge, så er 30 år, det er en gullklokkenivå. Det er ikke mange som får lenger i arbeidslivet. Men du har gift i 30 år. Og så er de unge sitter og tenker, gi meg noen gode råd. Si noe om hva jeg burde gjøre. Si noe om hva jeg ikke burde gjøre.
Og så krasjer da godhet utifra dårlig erfaring, utifra et ønske om, men får ikke råd. Og de unge i dag, de trenger råd til livsmestring. De trenger gode råd i ekteskapet, men du må komme dit i en relasjon hvor det tillit og nærhet til å gi det rådet. Etter at jeg fikk barn, og jeg har for mye råd. Og av og til så de ubedt, og liksom, oi, der fikk jeg det rådet, jeg får bli farten på gata. Men du vet, de har tillit til det jeg ser, har gjort ting som klok og god, tror jeg, og de suger til meg råd fra. For jeg tenker i forhold til å mestre livet, å mestre kronisk sykdom, ekteskap, barn, kanskje særlig det å ikke ha mestret det. Det viktig å gi videre. I en trygg og tillitsfull relasjon, så vil mange unge ha råd i dag. Så jo greia hva de gjør med det rådet. Det alt det blir. Men jeg tror mange sultne på å høre hva gjør at et ekteskap kan holde i 30 år. Og noen kan kanskje trenge å høre hva grunnen til at det ikke har holdt. Hva vil du si til meg for at jeg ikke skal havne der? Hva tror du lurt? Når jeg flytter til storbyen, har du noen gode råd? Og at vi da ikke skal være for tilbakeholdende, fordi det vi kan gi neste generasjon, det også den arven vi etterlater oss. Som jeg sa, så har mye av mitt engasjement de siste årene blitt på denne litt sånn tapte generasjonen, 55+. Og i boka så intervjuer jeg Steve og Anne-Kristin, som pastorpar, hun politiker i Ibe-kirka i Stavanger. De begge vikket 50 og opplever hvor utrolig mange av deres jevnaldrende som har sluttet i menighet etter at barna sluttet. Mange av de sier at det går utover trivselen, det vil si at de treffer ikke vennene sine lenger når de går i kirka. De som før liksom sto på sammen, de som hadde som alltid gikk hjem til hverandre etter gudstjenesten, hadde hagen full av barn, og så satt de og drakk kaffe. Og så ser vi at de er der ikke lenger. Og Stine er ganske streng i sin bedømmelse av jevnaldrende. Han sier mange i 50+-generasjonen har endelig fått barna ut av huset. Så bruker de tida på opppussing og reising. Jeg får lyst til å spørre dem, har dere brukt så mange år på å bygge kompetanse? Nå skal dere kaste det bort. En ting er menneskelig sett, men i menighetsperspektiv spør jeg meg, hva har vi lært hverandre? Setter også vi kristne egne behov først? Det strekt. Det ganske tøff dom. Hva har vi lært hverandre? Setter også vi kristne egne behov først? Og hør i vår, bli med på Jesus sin store redningsaksjon, leiteaksjon, så det nok ingen som kommer tilbake og blir møtt med en pekefinger eller en fordømmende «Har du vært?» Ja, nå har det blitt mye hytta det siste, da. Ingen som attrahert eller tiltrukket til et fellesskap hvor vi møter pekefinger. Så jeg tror ikke at vi kalt til den. Men da tankevekkende, hva det vi lærer hverandre, hva det vi investerer i neste generasjon, og hva setter vi som et forbilde for dem? Jeg har vært bibelskolelærer i flere år. Jeg snakket nettopp med en annen som hadde vært bibelskolelærer i ungdom i oppdrag. Han var godt voksen, og han påstod at i løpet av de siste 10 årene så ser han en markant nedgang i unges kjennskap til Bibelen. Også fra kristne familier. Så kan han ta historier han tenker som helt selvsagte. De kan alle, de har alle hørt. Og så opplever han litt tomme blikk. Ja. Eller i forhold til det å kunne ting. Uten at jeg har snakket før om det med å pugge salmevers, det å ha bibelvers til å kunne uten at. Ungdommer i dag pugger lite uten at. Og i en verden hvor du kan google det meste, så er det ikke nødvendig å gå rundt og huske på noe. Jeg kan fortsatt liksom telefonnummerne til både hjem, bestemor og de beste vennene mine, når jeg var liten. I dag så er det ikke mange telefonnummer jeg går og husker. Jeg trenger ikke. Som vi snakket om i pausen, at unge mennesker i dag kan lite uten at, vi har en ganske konsentrasjonssperre. Når det kommer til det å lese Bibel, og det å kunne Bibel, så begynner det å bli et ganske sånn stort varsko på hvor stor det hullet er, og hvor manglende bibelkunnskapen er blant unge mennesker. Jeg var på
på en bibelskole for noen år siden. Det var andre års studenter. De hadde gått 2 år på bibelskole. Ubevisst så tenker man kanskje at de kan litt mer da. Vi skulle se på et bibelvers fra 1. Timoteus 6:6. Det kanskje et vers du kjenner. Guds frykt med nøysomhet gir stor vind. Det var bra. Så snakket vi litt om Guds frykt. For noen så er det et litt fremmed begrep, og det er viktig å fylle med et riktig innhold. Vi snakker litt om Guds frykt i vår tid. Og så spurte jeg, men hva betyr nøysomhet da? 5 hender opp. Jo, det var jo å være nøye. Eller pirkete. Så liksom for seg sånne som broderte, som satt sånn, åh, stor nøysomhet satt i, og fikk alle stilene på rett plass. Ja, det er nesten. Vet du, alle 5 tenkte det samme. Guds frykt, i kombinasjon med å være nøye og pirkete, gir stor vinning. Så måtte jeg da avsløre at nøysomhet er noe helt annet. Det er å være forsiktig med det du har. Eller så sier du sånn, det er ikke 2 pålegg på samme skiva. Det er å være nøysom, både i forbruk, i livsstil. Og dette verset er veldig betegnende på kanskje den eldste garde iblant oss i dag. De både har hørt og blitt fortalt dette verset. Jeg ser det for meg brodert på en del vegger, hengt opp på bildet. Men det er også noe denne generasjonen har levd. Guds frykt med nøysomhet. I stor vinning, det har vært ideal, og det har vært praktisert. Nå er vi kanskje i andre enden av skalaen. Husker du jeg sa noe om formidling til unge? Åh, jeg synes det er kul, altså. Han har lyst til å henge med deg hvis du har lyst til å henge med han, altså. Han blir med på det du gjør, og han er med og liksom blesser deg, og... Ikke sant? At Jesus er en veldig likeverdig kompis. Gud er en far, men han er en veldig kul far. Han er liksom på ditt nivå. Så Guds frykt, ærefrykt, se opp til Gud. Tenk at det er en god avstand mellom den han er og det jeg er som menneske. Det er fremmed. Og nøysomhet, hvem snakker om nøysomhet da? Vi er inne i en sånn tid hvor det skjer noe veldig i en rasende fart når det gjelder plastikkposer. Det er kanskje nærmest jeg kommer dette med, ikke nøysomhet, men sånn der spare på noe. Har du hørt at jeg begynte å spørre deg om du vil ha plastikkposer i butikken nå? Så sier de også at den koster 2 kroner. Og de vil helst at du ikke skal ha den, for nå skal vi få ned plastnivået der, og plastbruken. Så jeg var i blomsterhandler, og jeg har alltid ærger meg som over at jeg ikke klarer å si nei når de sier, skal jeg pakke den inn i cellofan for deg? Så plutselig ser du at det har kostet 10 kroner for den plastikken der. Men nå sier de at vi har sluttet å pakke en blomst i cellofan. Det er så plastikk. Så nå pakker vi det sånn pann på bilen. Det har skjedd veldig fort på at vi ikke plutselig skal ha plastikkposer. Men som generelt så har vårt samfunn vært, yes, please. Begge hendene. Alt du har. Så trekker vi kortet. Så dette verset snakker jo nesten om en annen tid og en annen generasjon. Men så sier det også noe i den samtalen jeg har med de unge. Hvor fint det verset var. Hvor lite de forstår det. Vær så god. Ja, når du nevner dette, så er det et kjent fenomen at unge har et dårlig utviklet begrepsapparat. Og de kan ha problemer med de mest enkle tingene. Ja. Jeg skrev en gang en engelsk oppgave til noen som var business current interest. Og så kom da spørsmålet, hva betyr current? Så sier de, har du på boka på slutt? Så må du finne ut, ja, men det står up to date, og jeg skjønner ikke hva up to date er. Som, ja, altså de som lærer, ikke helt tunet inn på denne generasjonen, for alt kan være problematisk. Det var i hvert fall svært overraskende for meg. Men det er ikke bare meg som har fortsatt det. Men så er det spørsmålet, det har kommet veldig helt utover, og det er litt paraphrert også. Nå sitter jeg og lurer på, jeg kjenner jo ikke dine utgaver så godt. Jeg holder meg fremdeles til den gamle som har i stedet for dere. Men er det ordprosentet tatt ut? Har du noen moderne? Jeg bruker 2011, sånn som standard. Så jeg kan godt sjekke det opp i pausen, men jeg er ganske sikker på dette. Det er veldig interessant å se om det er ofte de som skriver det, kanskje ikke helt tunnet inn for den generasjonen. Det er utrolig så ting vi har problemer med, for ikke vi forstår. Vi tar det for gitt. Og jeg leste en artikkel om dette med gudsfrykt, hvor artikkelforfatter i første paragraf sier, jeg synes gudsfrykt er et såpass vanskelig begrep at jeg velger å bruke ordet respekt i stedet.
For meg så ikke respekt og gudsfrykt det samme, men han velger av resten av artikkelen å bruke ordet respekt, som smalere. Og av og til tenker jeg at vi kan ikke tilpasse Bibelen så mye i vår tid, at vi mister innhold i de viktige begreper. Men det veldig sant. De mange unge mennesker i dag har en helt annen referanseramme, så også i forhold til ord og uttrykk som vi bruker, så vet de faktisk ikke hva du mener når du sier du må ikke gjøre deg selv en bjørnetjeneste. Nei, hva en bjørnetjeneste? Jeg hørte akkurat noen som hadde samlet, kanskje ikke det et representativt utvalg da, men hvordan ord og uttrykk var brukt feil i tv-serien Paradise Hotel. Aldri sett på. Men veldig mye unge mennesker som da brukte ord og uttrykk helt feil. Blant annet så sa de, jeg bærer ikke gnag til deg, skal du vite. Aner jeg hva gnaget er, men hvis du liker hva gnaget var. Du tenkte at jeg bærer ikke gnag til deg. Eller at du er ikke den kjappeste menneske i skuffen. Nei, for det var ikke det raskeste knyget du skulle med. Sånn at vi kan av og til stå i fare for. Jeg kan stå i fare for som står foran ungdommer og formidler. At jeg tenker at de skjønner hva jeg sier. Og så skjønner de ikke sånn grunnleggende begreper. For eksempel gudsfrykt. Og da er det viktig, eller for eksempel et annet ord. Nåde. Nåde. Vet unge mennesker i dag hva nåde er? Nåde der. Å, jeg ber om nåde, ikke mer. Vi trenger å fylle en del begrep med innhold. Og så er det så fjernt fra hvordan de bruker en del uttrykk, at vi må gjøre det igjen og igjen og igjen. Og mitt hjerte er å si at vår tid trenger Filipper. Disippelen Filip, som var midt i sitt karrieres høydepunkt, det var blitt vekkelse der hvor han var. Og det skjedde saker og ting. Det var ganske ferskt etter pinsedag. Den hellige ånd banka på innsida, og han opplevde mennesker ta imot Jesus. Og så kommer det en engel som forteller Filip at han skal gjøre seg klar og dra sørover på vei fra Jerusalem til Gaza. Og så står det bare sånn, dette er en øde strekning. Ok, så Filip var der det skjedde, omgitt av venner, Gud beveget seg ved sin hellige ånd. Så kommer det en engel og ber han gå ut. Jeg tenker, gå ut av komfortzonen, gå ut av vekkelsen, gå ut av det som skjer, til en øde strekning og skje på øde plasser da. Tent litt. Filip gjorde seg i stand, var lydig og dro av sted. Han fikk se en etiopisk hoffmann, en høy embedsmann som hadde tilsyn med skattkammer hos Kandake, dronningen i Etiopia. Han hadde vært i Jerusalem for å tilby den etioperen, og nå var han på vei hjem igjen og satt i vogna si og leste fra profeten Jesaja. Da sa ånden til Filip, gå bort til vognen og hold deg tett opp til den. Filip sprang bort, og da han hørte, og man leste jo ofte høyt, seg selv, og hørte den etiopiske hoffmannen lese fra profeten Jesaja, spør han, forstår du det du leser? Og da kom det, hvordan skal jeg kunne forstå når ingen forklarer det på meg, sa han. Så da Filip kom opp i vognen og sette seg ved siden av ham. Hør, vi har for eksempel en del sms-tjeneste hvor vi pumper bibelvers hver dag til unge mennesker. Så tenker vi i ordet, men er aldri tatt tilbake. Og så viser det at mange i sin travle hverdag får nok en sms. Det passer ikke akkurat nå. Jeg skal lese han senere. Kanskje rekker det ikke det, eller kanskje sitter de der alene på rommet, leser den bibel-sms-en og tenker, et annet eksempel er når vi i jentegruppa vår skal lese det klassiske jenteverset, ordspråkene. Indret svikter og skjønnhet forgår, men en kvinne som frykter Herren skal prises. Åh, det var fint! Alle tenåringsjentene. Det må jeg ta bilde av! Åpne mobilen, og så skal jeg ta bilde av bibelverset i boka min. Prøvde jeg å si noe om, nå har vi sagt det her en stund da, dette er bibelgruppen. Det er veldig fint hvis dere tar med bibelen, for det verset står i din bibel også. Og så kan du streke under det, og så kan du finne det en regnvers da du trenger det. Åh, det var så fint! Sannheten er at da det ble lest høyt av denne 15-årige jenta, så ble det sånn. Yndes svikter og skjønnhet foregår. Med en kvinne som frykter Herren skal prise. Åh, så fint! Så jeg må liksom først begynne på det da. Nå står det jo forgår. Hva er det å forgå? Hva
ynde, men det visste jeg heller ikke. Så tok vi liksom begrep for begrep. Gudsfrykt var veldig vanskelig, fordi 15-årige jenter var redd for Gud. Brukte litt tid på det. Så når vi liksom hadde pakket opp verset sammen, og det veldig gøy. Det veldig fascinerende. For å pakke opp et bibelvers sammen med unge. Så var det, men hva betyr det? Himmelsvikt for skjøret for vår. Og var stille en stund, og så plutselig lyser fjeset opp til den som har lest verset. Tror kanskje jeg vet det. At uansett om jeg ikke veldig pen når jeg blir gammel, så hvis jeg bare holder meg nær til Gud, så kommer det til å gå bra. Gud, sånn funker. Mens vi kan jo alltid si oss litt fornøyd med å si verset, høre åh, og så gå videre. Vi har ikke forstått det. Og jeg tror flere av oss er kalt til å kanskje gå ut i ditt ødes rekninger, det vil si der du ikke er i din komfortzone. Kanskje begynne å invitere unge hjem. Kanskje invitere kommandantene igjen, og Erna spør om hjem. Dere kan besøke dem på kommandantiden. Og så tror jeg at vi må holde oss tett opp til vogna, det vil si holde oss tett på sånn at vi hører litt hva som foregår. Og så spør, forstår du det du leser? Og for å dra en parallell til det vi snakket om før lunsjpausen, når det også gjelder musikken vi synger, og de her engelske låtsangene, som en del ungdommer synger mye av, så tror jeg vi også alltid må spørre dem, forstår du det du synger? Og det er jo særlig viktig når man står og leder, men også i forhold til oss som står i salen, hvor vi står litt om, det er en sang som er sånn, you split the sea so I could walk right through it. You set my feet on solid ground. Altså, du delte havet foran meg, så jeg skulle kunne gå gjennom. Du satte mine føtter på fast fjell. Hvis du ikke har noen referanser av Moses, utvandringen fra Egypt til Rødehavet som delte seg, da er det sånn, ja, hva synger jeg nå? Og ikke minst den symboliske betydningen, hva betyr det at Gud deler havet foran meg? Hva betyr det? Og hvis vår tids teologer er lovsangskriverne, så må vi også ha en samtale rundt det vi synger, for å sikre oss at vi vet hva vi synger. Men det å la Bibelen få en sentral plass i vår relasjon til unge, og det å virkelig nullstille dine forventninger til hva de unge forstår av Bibelen, pakke opp de enkleste begreper. Her tror jeg nesten vi må tenke sånn som mamma og pappa tenkte da de dro ut som misjonærer til Tanzania. Jeg var helt sikker på at det kom til å bli fremmed. Det kom til å bli annerledes. De visste at de kom til å være en del ukomfortable. De kom til å skille seg ut. Jeg husker barndommen er kort oppsummert at folk tok på det hvite håret og den hvite huden min og sa oi, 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 men så hviting. Kommer til å skille deg ut. Og ikke minst så gikk de på intensiv språkskole for å lære seg swahili språk som ble snakket der de flyttet. Og jeg tror at sånn som kulturforskjellene er blitt mellom generasjonene, så må vi tenke litt misjonalt. Vi kommer til å skille oss ut. Kommer til å være annerledes. Forskjellig humor, forskjellig jargon. Vi forstår ikke hva det er å være nag til noen. Du må kanskje lære deg noen nye ord og uttrykk. Men du må også være klar for å oversette de uttrykkene og det du ønsker å formidle til dem. Og ikke minst, sånn som jeg ser det, og kanskje særlig i betweens-arbeidet, men også i tenåringsarbeid, så har altså unge en ekstremt kort konsentrasjonssperre. Så der vi i dag, jeg og Einar, snakker om 45 minutter, det er liksom det holder vi voksne ofte. Kanskje litt mer hvis du engasjerer. Ungdommer holder ikke i tre kvarter og følger med på samme tema. Hvis jeg skal snakke til 10-12-åringene i en andakt i kirka, da må det skje noe. De må helst være delaktige, det må være kort, og så må det være relatert til hverdagen deres. Det er litt interessant å lære om Abraham og Isak bakke der, hvis ikke det betyr noe for deres mandag. Og det krever masse av meg som forkynner å formidle til barn og unge i dag, fordi de er annerledes skrudd sammen per nå. Sånn som hudet funker, og mye av det handler om sosiale medier, TV og skjermbruk. Men det handler også om, i stedet for å bare bli sånn, fortvilet, så handler det om å tenke misjonalt, Jesus. Hvordan vil du, sånn som du ble menneske for å nå oss, hvordan skal jeg inkarneres, hva kan jeg gjøre for å nå de du har kalt meg til? Og det er krevende, men vi kommer ikke utenom. Og så er det det at hvis du elsker, så forandrer det alt. Og når jeg snakker om å være en åndelig forelder, så er det mange som liksom skutter seg litt og tenker, uff, nei, det er ikke for meg. Og de unge,
den mängden unge som kan trenge det, det har ikke jeg kapasitet til. Hvis det sitter ei ung dame, 35 sliten småbarnsmor, som bare kan trenge at noen hører på henne, så jeg ganske sikker på at du vil være veldig interessert og engasjert i akkurat henne, akkurat da. Eller han som lurer på hvordan han skal få jobbliv og familie til å gå sammen. Bare han som kommer og snakker med deg, og som lurer på om du har tid til en kaffe en gang. Så tror jeg at den medfølelsen, empatien og også kjærligheten som kan være i hjertet ditt da, den forandrer alt. For det handler jo ikke om at vi skal møte mengdene, men det den ene som trenger å bli sett. Og jeg tror det viktigste vi kan gi og bygge på i menighet i dag, det veldig enkelt. Vi må ha relasjoner. Vi må bygge relasjoner, og vi må gjøre noe som gjør at vi sammen. Og jeg tenker vi gode på nakkefellesskap i kristne sammenhenger. Vi sitter på rekke og rad, ser vi inn i nakkene til hverandre, og kanskje hilser du på noen i gangen på vei ut eller inn. Men det vi trenger bordfellesskap. Og jeg tror at vi trenger at generasjonene møtes, også i sammenhenger hvor det ikke musikk, hvor det ikke det som skiller oss, men hvor det fellesskap. Og vit at unge mennesker i dag veldig sultne på voksenkontakt. De ikke ute etter kul, men de ute etter noen som trygge. Og der kan vi igjen misforstå hverandre. Vi var med ungdomsarbeid i Arndal da vi var aktive, på hyggetreff. Filter ungdomsarbeidet stiller opp på hyggetreff lørdag kl. 12. Det vel det tidligste denne gjengen har spist marsipankake, tror jeg. Men det ble de servert en lørdag kl. 12. Og vi sitter, og vi har noe sang, vi har noe leke, og så det kaffe, snitter og kake etterpå. Så at vi liksom dunket litt ungdom og sa, nå må vi spre oss dere. Det nå vi skal få snakke med de eldre. Jeg har med meg tre stykker og kommer bort til et bord hvor det kanskje sitter tre stykker. Og i det vi nærmer oss, så spretter de opp. Nei, men da skal dere få dette bordet. Nei, de skal få slippe å sitte på oss gamle. Og så fyker de bort til en annen jævnaldrende hjelp på et annet bord. Så blir vi sittende der litt sånn, ja, men det var jo dere vi hadde lyst til å sitte med. Og av og til så kan det misforstås, de var godhet etter ikke å liksom være kjip og trekke ned stemning, og dere har ikke lyst til å være med oss. Men så har sagt at de har det. Og det å tørre å sette seg på et annet bord ved kirkekaffen, det å tilby relasjon, og tro meg, jeg vet hvor krevende det kan være å holde en samtale med en tenåring. Og av og til så de ikke interessert. Den tar jeg. Men kanskje min alder, 30, 35, 25, vil være utrolig interessert i både å bli kjent med godt voksne, og så har de lyst til at barna skal bli kjent med voksne. Når jeg var i Oslo Misjonskirke Betlehem, så yngre unger. Det over 100 barn på noen søndager til søndagsskole. Jeg møtte de eldre til et sånt seminar på kvelden, for det jo de voksne som kommer på seminar. Og en av de eldste sa, er så mye barn i kirka nå. Men jeg har valgt meg ut to familier, og de kan jeg navne på, alle barna. Og så har jeg også tilbudt meg å sitte barnevakt, og i Oslo er det jo mange som kan trenge besteforeldre eller substitutter, som kan være barnevakt og som kan være trygge i barnas liv. Så tenkte jeg, for en nydelig strategi, i stedet for å si, jo, det er så mye unger i denne menigheten, så har det faktisk vært noen som ser. Og du vet, det skal lite til for å glede et sliten småbarnsmor hjerte. Og få slippe å stå i rygge i vogna ut på gangen, men få lov til å sitte under et helt møte. Kanskje av og til for tilbudet, skal jeg gå ned med barna i dag, så kan dere to sitte sammen og høre tale sammen. Det jo utopi for en del foreldre i en viss livsfase. Og kanskje du tenker, jeg har vært på noen gudstjenester. Nå kan det jeg som går ned i kjelleren være med barna. For ikke å si, tenk å ta et ansvar i barnearbeidet. Også når man ikke er småbarnsforeldre selv, vi sliter masse med å rekruttere søndagsskoleledere, fordi det blitt en uskreven regel at det de som har barn, som har barnearbeidet. Mens jeg har så gode minner fra når jeg gikk på barneklubb i Misjonshus i Kristiansand, hos Tordis, som jeg i mine øyne var kjempegammel. Det var jo egentlig ikke, men barna var voksne. Anna hver tirsdag på våren i klubb med oss. Vi har noen muligheter til å møtes på tvers av relasjonene og skape relasjon. Hva med å la konfirmantene være med å dele juleblomsten til de eldste i menigheten? Hva med å la ungdomsarbeidet ha sånn åpen kveld hvor alle de voksne kan komme? Vi gjorde
vært nydelig å se 70-åringen fortelle om når han tok imot Jesus. I ungdoms... Nei, guttevekkelsen. Lund i Kristiansand. Og etterpå så kom 17-åringen og kom og sa at hun hadde tatt imot Jesus forrige uke. Under dyna i senga. Vi ble like oppmuntret begge to. Når 70-åringen står og sier, han hadde gjort det igjen lett. Han har vært et så godt liv med Jesus. 17-åringen som er sånn, jeg vet ikke helt hva jeg har gjort, men jeg har tatt imot Jesus. Å møtes uten de tingene som skiller, det tenker jeg at det er en styrke for en menighet. Legg opp til så mye relasjon som mulig. Og da er jo sånne ting som menighetsvikner, og forsøk å mobilisere alle. Og utfordringen er som regel, beklager å si det, det er veldig vanskelig å få med de godt voksne på arrangementer som de tenker er for småbarnsfamilier. I noen sammenhenger så er det vanskelig å få de med grått hår til å komme på familiegudstjenester. Hva er det så mye bråk? Eller det er vanskelig å bli med på menighetstur, for det er jo for de unge. Og så vet de ikke hvor mye det savnes at alle generasjonene er representert. Og her tror jeg bare det er kreativiteten som stopper oss i hva vi kan legge opp til i forhold til relasjoner. Fordi det er jo ikke sånn, jeg gjorde det faktisk nettopp selv forrige uke. Det er kjempeskummelt å gå og si til, i dette tilfellet, en ung, nyansatt barne- og familiearbeider. Og jeg sa til henne, jeg håper du blir fulgt skikkelig godt opp her i kirka. Men jeg har bare lyst til å si at hvis du har lyst til å ha noen å prate med, som er utenfor, og som er bittegrann eldre, så vil jeg bare si at jeg er her hvis du vil. Det er nesten som å være tenåring og skulle spørre på date igjen, for du står i fare for å bli avvist. Men hennes reaksjon på at noen tar initiativ til å snakke med henne er jo priceless. Men noen sier det, vi bare sier at jeg er her hvis du trenger det. Og så tenker jeg at jeg er voksen nok til å tåle meg hvis hun sier nei, har noen, eller nei, der er ikke jeg, jeg trenger det. For det er ofte et spørsmål i denne åndelige foreldre-kampanjen jeg driver. Hvem skal ta initiativ? Og da trekker jeg en parallell til det naturlig. Det er foreldre som tar initiativ til å få barn. Og det er kjempeskummelt av og til å gå til et ungt par og spørre. Dere har lyst til å komme på middag til oss. De tenker, vi sa ja, men vi har ikke lyst. Og hva skal vi servere? Hvor mye allergier har de? Og vil barna trives? Og gjør det. Det er så mange som er sultne på relasjoner, og som faktisk sitter og venter på at noen andre skal ta initiativ. Tilby deg å være med i ungdomsarbeidet. Og da vil jeg også si, ikke bare bli på kjøkken og stek blant de også. Men vær her, sitt litt. Og tør å sitte alene. Tør å sitte alene og tenke, følg meg som en tenåring på skoleballen igjen, liksom. For vi er kjemperedd for den avvisningen av hele gjengen. Men vet du, for noen så kan det bety hele forskjellen at det sitter et voksen menneske inne i det rommet. For hvis det skjer noe, så er det noen som ser. Igjen, Ingrid Eskild, som både var min masterveileder og er mitt forbilde, hun var med som en sånn voksen på kirkeleir. Jeg var og talte på en kirkeleir, Bø, Sommerland. Det var over 1000 tenåringer, og Ingrid skilte seg kraftig ut i denne gjengen. For det var masse unge, kule, hippe ledere. Så var det Ingrid. Og Ingrid ruller litt i terrenget, sånn at du så. I krykkgenser, som hun skaffet seg ganske kjapt. Med sitt grå hår. Jeg var talere, hvis vi snakket litt sammen, så sa hun, jeg føler meg ganske utenfor. Det var bare meg her som er gammel. Da sa jeg til henne, Ingrid, har du lagt merke til når du setter deg for å spise middag, hvor fort ditt bord fylles opp? Ja, det var sant det. Og du ser ikke det, men når du står på første rad på møtene, og når du løfter en hånd, eller når du nikker til talen, så ser hun hvordan hun ser på deg. Så ser hun ut på, er det her trygt? Er det her greit? Ja. Og så opplever hun også å få bekreftet at å være til stede på ungdommens arena som seg selv, har en kjempeeffekt blant de unge. Du trenger trygge og tilstedeværende voksne. Det er ikke sikkert du får sagt et ord i en mikrofon, altså. Det er sikkert du skal lede så mye. Du skal bare være der. Og i det ungdomsarbeidet vi ledet i Arndal, så inviterte vi to voksne til å være med som forbedre. Blant annet min svigerfar. Så han er på filter hver torsdag. Kom og spør han om barnevakta, altså. Da er det filter. Så er det, så ber han for dem hvis de vil. Han bare er. Og vet du, for noen av dem, de kommer til å nevne han i sin troshistorie, det er jeg helt sikker på. Og det er ikke sikkert han føler han har så mange dype, meningsfulle prater. Bare at han var der, har betydd en forskjell. Han føler seg viktig, rett og slett. De voksne kommer.
trenger vi å skape de arenaene hvor vi er sammen. Ja, kanskje av det så må du lytte her, liksom, for det på de unges premisser. Men vi trenger også samles der det ikke på noens premisser, hvor det relasjon som målet. Jeg begynner å gå mot en avslutning, men jeg vil si noe om en av de fineste bibelhistoriene jeg vet. Hun hadde vært i baby shower på baby shower. Det var aldri hennes egen. Nå hadde alle venner fått barn, og de hadde til og med forbi småbarnsstadiet, og de begynte å skjønne at det ikke var mulig for dem å få barn. Så i den tiden og i den kulturen så var det en meget skambelappende kvinne å ikke kunne være fram barn. Noen viska nesten om det kanskje var en straff fra Gud. Og egentlig så var de nå i en sånn setting hvor alle andre hadde barn. Det var fullt av barnevogner, og det kunne være lett for Elisabeth og Zakaria å dra på hytta. Men det var ikke så mye unger som minnet dem på det de ikke hadde fått. Men de fortsatte å være trofaste. Denne påskehøytiden var det Zakaria som skulle inn i det aller helligste. Med en tråd eller et tau rundt foten. Med en bjelle på i tilfelle han måtte ringe og bli dratt ut. Så får han høre at han skal bli far, han skal få en sønn. Det er såpass uforståelig på Zakaria at han diskuterer litt med engelen Gabriel. Men løftet står selv om Zakaria kommer støv ut. Og det blir som Gud har sagt. Og Elisabeth blir gravid. Og det står at Elisabeth holder seg for seg selv i tre første måneder av svangerskap. Mye å forholde seg til for en voksen dame. Mens engelen Gabriel er i høysesong. Og den drar videre til en stund en tenåringsjente som ikke burde bli gravid. Hun var bare forlova. Og så sier engelen sannelig at du skal få en sønn. Og ikke hvilke som helst, men den høyeste, den lovede sønn. Du kan kalle han Jesus Messias. Endelig kommer han, og du skal være barnets mor. Og så elsker jeg Guds omsorg i at engelen da forteller Maria, vet du, din slekting Elisabeth er også med barn. For det hadde jo ikke Elisabeth kunnet legge på Facebook eller sende en sms som eller ikke noe. Ryktene spredde seg ikke så fort. Og da står det noen dager senere etter den livsforvandlende beskjeden, så drar Maria av sted og skynder seg opp i fjellbygdene til der hvor Zakaria bor. Da går hun inn til Elisabeth og hilser på henne. Og da Elisabeth hørte Marias hilsen, så rørte barnet seg i hennes liv, og hun ble fylt av den hellige ånd. Før pinsa opp dere. Så sier Elisabeth med høy røst, velsignet er du blant kvinner, og velsignet er din livsfrukt. Hva vet hun det? Hvordan kan det gå til at min Herres mor kommer til meg, for da lyden av din hilsen nådde mitt øre, så hoppa barnet i meg av fryd. Og særlig er hun som trodde at det Herren hadde sagt til henne skulle gå i oppfyllelse. Det er det nydeligste bildet på hvordan en generasjon kan hjelpe den neste i en kritisk stund. Men du tenker jo at det er tenåringsjenta som trenger hjelp, som trenger å bli fylt av den hellige ånd, som trenger å bli oppmuntret, men det er Elisabeth som blir fylt av den hellige ånd. Hun som skulle gi. Hun som var den som ble oppsøkt. Hun blir fylt av den hellige ånd. Og du vet, Elisabeth var ikke i mål. Elisabeth hadde aldri hatt barn. Elisabeth visste liksom ikke hvordan måned 7, måned 9 kommer til å være. Hun var litt lenger enn Maria. Hennes drøm var heller ikke kommet i oppfyllelse. Hun var enda ikke inne i det hun kanskje så på som sitt livskall, å være mor. Men hun var på vei. Det var noe som var på gang. Og det barnet hoppa i fryd av å få møte den unge tenåringsjenta med behov. Men den tenåringsjenta bar også på verdens håp. Og vet du, kanskje skal du få lov til å oppleve som Elisabeth at det er noen i deg som begynner å hoppe av fryd. Og kanskje har du tenkt, kanskje du tenker tilbake på ungdomstida, hvor det handla mye om kall og visjoner, hva en skulle bli. Og så kom livet. Så kom A4-livet, kanskje. Med villa, Volvo, Volvo. Og all travelheten som førte med, og alle drømmene som ikke ble noe av. Og alt det uselviske i å være forelder. Og så kan du kanskje tenke, nå får Gud satse på de unge, for min tid er over.
se annerledes ut enn det du trodde når du var 18 og skulle rekke å gjøre alt du drømte om før du var 25. Og også Elisabeths morskap og oppfyllelsen av hennes drøm kom jo lovlig seint og gjorde at det så ganske annerledes ut enn blant hennes jevnaldrende. Men noe hadde begynt å leve i henne, og det ble bare trigget av å møte den unge kvinnen med behov. Hør, jeg tror at du skal bli vel så velsignet hvis du velger å stille deg åpen for relasjonen til noen som yngre enn deg. Og i ditt liv kan det være en 50-åring som lurer på hvordan den skal fikse det å gå inn i en annen livsfase når barna har flyttet ut. Kanskje for deg så er det faktisk noen pensjonister som lurer på hvor identiteten er når ikke de har jobb lenger. Eller så er det en barnefamilie, en småbarnsmor, kanskje noen av våre nye landsmenn som det ble nevnt nå. Det er så mange som kommer til vårt land, som kommer fra et samfunn og en struktur som er bygget opp rundt familie. Og så har man satt alene på et mottak, og så endelig blir man plassert, så tenker man at man skal finne en familie. Og så er faktum at veldig mange av våre nye landsmenn blir aldri invitert hjem til en norsk familie. Og så kommer de til og med i menighet, og de er ikke sånne som synes at søndag mellom 11 og 1 holder, de vil gjerne ha fellesskap utover kirkekaffen. Og så kan du kanskje få oppleve å bli reservebestemor til noen nydelige små unger som du ikke har vært med å gi liv til. Og så kan det hende at din tid er nå, men det ser annerledes ut enn det du hadde tenkt. Så kan det hende at nettopp det kan være med å skape nytt liv i gamle drømmer, men også i Jesus-forholdet ditt. Din tid er nå, og jeg tenker at før vi blir for praktiske detaljer og klokkeslett når vi skal møtes og hvordan vi skal gjøre det, så tror jeg det begynner med et hjerte som åpner seg og sier, Jesus, hvis du vil bruke meg, så er jeg her. Gi meg øyne som ser, og gi meg et hjerte som banker for noen andre enn meg, og gjerne noen som er yngre enn meg. Linda Haugland, som blant annet skriver Jesuskvinner, er redaktør der, har kommet med påstanden at å bygge menighet kan bare gjøres med én motivasjon, nemlig å etablere noe for neste generasjon. Og i neste generasjon så legger jeg både barn og unge, men også som sagt for nye landsmenn. Det finnes så mange, nå er vi midt inne i Ramadan dere, det er masse muslimer som hver dag ber til Gud om å få se han. Og selv om de da ber til en annen, eller tror det er en annen Gud, så tror jeg Gud har lyst til å besvare alle de bønnene ved å oppenbare Jesus for dem. Og vitnesbyrda er utallige. Hvor mange ganger Jesus viser seg i drømmer og i syner i land som er stengt for misjonær virksomhet, så kommer Jesus og besvarer bønner de ikke visste de ba om. Og jeg tror mange av de som har kommet til landet vårt, som er desillusjonerte på egen religion og egen kultur, er mye mer åpne for Jesus, og for det å være en del av de troendes fellesskap enn det vi tenker at de er. Så neste generasjon, de som skal ta stafettpinnen videre, det er de menighet skulle være til for. Og da kan jo ikke jeg sitte som en sånn konsument til fingerspissen og tenke, er viktig av dette? Passer det meg? Er det sånn vi pleier å gjøre det? Nei, nei. Det skal være for neste generasjon. Og tror du meg, akkurat nå så er jeg midt i smørhjulet hvor jeg kjemper opp at det er barnearbeid, og mine barn skal ha det bra, og opplever jeg å være i målgruppa. Ikke så mange år før jeg er på målgruppa, og da må jeg øve meg i dag på hvilket hjerte jeg har når jeg synes ting ikke er treffet for meg. Bygge menighet skal gjøres med én motivasjon, og etablere noe for neste generasjon.